Headliner, showstopper, trendsetter, prototype, the dull topper. Bring your A game, I'm known to do it so proper. Ballin' all over the world, I'm a globetrotter. Allah. Skal jeg ha en kamera? Ja, pass på der. Ok, jeg kan passe på der. Ok. Får du den? Vi har David Goggins mentalitet. Jeg vet ikke om dem der tar det, men det sitter bare i hodet alt. Og der datt han film. Waking up, feeling like the thing for one. Count up my ones, lacing up my favorite ones. One of a gun, one of one, the only one. Got one shot. Nei, det er bra å snakke deg.